Jeg vet ikke hvordan jeg skal fiske etter det da. Men jeg pleier å få røye, nei, ja, røye sånn innimellom. Oi, nå har jeg en her allerede, men det er ikke røye, det er abbor, tenker jeg. Nei. Det var ikke. Det var ikke det. Det var en. Liten ørret. Det var det. Liten, fin ørret. Den får leve. Den får leve. Ja. Sånn. Snitt. Ja da.